tog jeg kontakt med fotballforbundet og ble koblet over til Halvard Thoresen. Og da fikk jeg beskjed om hva jeg måtte gjøre, og da gjorde jeg det, sendte inn og bekreftet det som det vi har av anlegg og fasiliteter. Og hvem som skulle stå bak og et sånt, og da tok det vel en dag, tror jeg, så fikk jeg svar tilbake at ja, dere er godkjent. Så vi fikk det med en gang, og det er midt i blinken i forhold til sånn som vi hadde tenkt på forhånd med sunt kosthold og leksetid, leksehjelp og fotball. Jeg skal fortelle litt om Telenor Extra, litt bakgrunn for det og litt hva vi kan hjelpe til med fra forbundets side. Å få barn til å bevege seg, det vet vi er veldig sunt. Og det å skaffe gode vaner i forhold til det er helt avgjørende for hva man gjør senere i livet. Vi skal høre litt om kosthold her etterpå. Det er jo en vesentlig del av det. Vi mener også at barn i den alderen der trenger gode vaner i forhold til å gjøre lekser. Slik at det er en del av konseptet. Fysisk aktivitet snakket vi om, og ikke bare fotballaktivitet, men også allsidighet tror vi er veldig viktig for barn i 8, 9, 10, 11, 12 års alder. For å både bygge en basis for å kunne bli god fotballspiller, men også for å unngå skader i fremtiden, for å kunne tilegne seg styrke, utholdenhet, teknikker, og ikke nødvendigvis akkurat fotballteknikk. Så der har vi et veldig vidt spekter. Det blir et veldig godt miljø på disse fotballfritidsordningene. Kommer man inn i et miljø hvor det er voksne, hvor det er regler, hvor det er kanskje oppgaver å gjøre, man får forholde seg til andre, og det gir en helt annen sosial læring. Dette her skal utvikle norsk fotball. Og vi mener å se det ganske tydelig, at det er en vinn-vinn-situasjon, både for de barna som selvfølgelig kommer i aktivitet, altså spillerne våre. De får mer aktivitet, de får bedre aktivitet. Det gir flere og bedre spillere. Så hvis ikke de driver med fotball eller en fysisk aktivitet, så driver de med Facebook. Nå har vi fått 100 klubber som er med på dette her. 102 til og med. Man får det gratis. Det koster ingenting. Full trenings, altså kampsett, strømper, bukse, skjorte og treningsdress til hvert barn og en bag man kan ha utstyret sitt i. Også får trenerne får et sett, og klubben får kjegler, vester, småmål. Man får en identitet gjennom at alle er likt kledd og så videre. Vi lager noe som vi kaller for periodeplaner. Det er 4 perioder i året. Vi sender ut periodeplaner til alle klubbene som de kan bruke. Og det gjør vi gjennom treningsøkta.no, som er et webbasert trenerområde, hvor du kan hente ut treningsøkter, bilder av det, videoer av det, beskrivelser av det, som gjør at man får en aktivitet som er tilpasset de barna man har med å gjøre. Oppfølgingen fra oss er jo type som jeg gjør her i dag. Klubbesøk. Vi har kickoff en gang i året på Ullevål, hvor man kommer sammen med andre klubber og andre personer som jobber med det samme, og kan ta del i deres erfaring. Jeg nevnte treningsøkta.no, det er vår kommunikasjonskanal med klubbene. BAMA har også laget et program som ligger på det området da, som jeg snakket om, hvor klubbene kan gå inn og få hent informasjon om hva som er fornuftig å spise når, i forhold til en sånn dag som de barna har, som blir ganske travel med skole, fotballfritidsordning og kanskje ny aktivitet etterpå det igjen også. Alle barna som er med her er automatisk dekket av fotballforsikringen. Og i vanlig fotballfritidsordning så er man normalt sett bare dekket av barneidrettsforsikring. Og det har en helt annen dekning. Det er en mengde erfaring som sitter i disse 100 klubbene nå, og der skaper vi arenaer for at man kan snakke med hverandre og lære av hverandre. Det er jo flere klubber nå som har gått over 200 barn inne i løpet av uka. Det er turboversjonen av konseptet. For de som ikke kjenner meg, så heter jeg Marius Øydal. Og jeg skal være prosjektleder for Telenor Extra.
Jeg tok C-lisenskurs i Molde og jobbet litt med fotball etter skoletid. Er dagsplanen at vi tenker at vi legger opp mat fra 1:30 til 2 og leksetid fra 2 til 3, og så har de et kvarter til å gjøre seg klar til trening. Og så blir det trening likt fra 3 til 4, og så pakker sammen fra 4 til 4:30. Så har jeg ordnet et lite årshjul basert på tema for hver måned. Hva jeg skal ha litt fokus på trening. For eksempel i oktober blir kjent med hverandre, samspill og kombinasjoner. Og så videre i november avslutningsteknikk, og desember mottak, medtak. For eksempel i februar, tema sjef over ball, type teknikktrening da. Og som dere ser på alle øktene, så starter vi med lek. Ha litt artig, det trenger ikke å være noe med fotball å gjøre, det kan være å ha en komme som for eksempel. Hvis dere ser på fredag, så står det speedmintene. Det er noe trener ekstra tilbyr, sånn at vi kan leie inn da. Veldig sånn, fikk se på seminaret, veldig fin aktivitet. Det er litt som badmintene, med at det har der ball, så at det utfordrer litt på koordinering og bevegelsesevne. Skal skape gode holdninger og vaner som innenfor kosthold, det å gjøre leksene, i stedet for å få hjem og spille Playstation, og det å holde seg i aktivitet. Og så skal de føle at de blir sett. Ingen som skal føle seg utenfor. Og fair play på banen skal vi fokus på. Og ikke minst høre på treneren. Det er viktig. De skal være trygge og forutsigbare rammer. De skal føle seg rett og slett trygge når de kommer, og at de hører igjen her. Da har vi nulltoleranse for mobbing. Det slår vi ned sterkt på hvis vi fyrer ut at det foregår. Det viktigste av alt er å ha det artig. Det man skal ha på SFO. Når man spiller fotball, uansett hva man gjør, hvis man får litt hjelp, så kan man, da greier man å strekke seg enda lenger. Og mentorer, og tenker på mentorer, så har vi Marius har vi brukt i klubben. Jeg har brukt den som spiller og trenerutvikler, så har jeg brukt Marius som rollemodell for yngre spillere i klubben. Når vi har hospitert dem opp, så har Marius tatt vare på dem, snakket med dem og vært en rollemodell for dem. Så det blir kjempeviktig. Det er et eksempel på mat vi kan spise 2-3 timer før økta, og det kan vi tilby Blink og gjennomtale noen ekstra. Dere ser her havregryn, grove brødskiver med riktig pålegg. Jus, melk, og så kan vi ordne også varm mat. Varm mat, pasta og kjøtt og så videre. Så klokka 2 så er det leksetid og leksehjelp. Klubbhuset, nå har vi gjort om en del og endret en del på rom, så vi har 4 tilgjengelige, kallet møterom eller klasserom, som vi ser for oss at vi skal splitte ungene, og at de da skal aldersvis skal sitte på hvert sitt rom der. Da er det ikke noe tvil, da er det leksegjøring. Det er det som skal skje da. Og så i tillegg så har vi snakket med en del pensjonerte lærere, og vi har en viktig sånn ressursgruppe på klubbhuset som er veteraner, som har sagt seg villige til å stille opp fast noen av de dagene.